Ja, takk, president. Organisert kriminalitet representerer store utfordringer. Den 17. september 2010 la regjeringen fram stortingsmelding nummer 7 for 2010-2011. Kampen mot organisert kriminalitet heter den. Den 7. februar 2011, litt over 7 uker senere, legger så Politidirektoratet fram sin handlingsplan for bekjempelse av kriminelle MC-gjenger. Kripos omtaler disse gjengene som organiserte kriminelle nettverk. I den nevnte handlingsplanen er ikke den nevnte stortingsmeldingen omtalt med et eneste ord. Hvordan vil statsråden sikre forankringen for en kraftfull innsats mot organisert kriminalitet? Statsråd Faremo. Bakgrunnen for at regjeringen har valgt å satse målrettet på å styrke politiet, budsjett- og bemanningsmessig, at vi gjennomfører en stor DNA-reform, etablerer en innsatsstyrke, gjengsatsing og har lagt fram for Stortinget en melding om organisert kriminalitet, er nettopp fordi organisert kriminalitet, slik representanten beskriver, er en mangeartet og omfattende utfordring. Bekjempelse av organisert kriminalitet er en prioritert oppgave og er forankret i sentrale styringsdokumenter som Stortingsprop nummer 1 for inneværende år og i de årlige styringsdokumentene fra Justisdepartementet til Politidirektoratet og Riksadvokaten. For å oppnå en effektiv innsats på dette området har regjeringen invitert Stortinget til en viktig debatt om hvilke tiltak på ulike områder som samlet sett utgjør et robust grunnlag for å redusere denne type kriminalitet i Norge. Og dette er nærmere beskrevet i stortingsmeldingen. Her er også omtalt hvordan regjeringen vil følge opp Stortingets behandling av Riksrevisjonens rapport om politiet og arbeid mot organisert kriminalitet. Når det gjelder handlingsplanen mot MC-kriminalitet, så har jeg fått opplyst at Politidirektoratet våren 2010 påbegynte arbeidet med å videreføre rapportene om politiets bekjempelse av narkotikakriminalitet samt MC- og gjengkriminalitet som opprinnelig ble utarbeidet i 2003 og 2007. De skal rette oppmerksomheten mot valg av de riktige strategiene i politiets innsats mot disse kriminalitetsformene. Supplert med mer operative utredninger fra både Økokrim og Kripos vil dette materialet tjene som nyttige veivisere for det løpende arbeidet i politiet og påtalemyndigheten for å bekjempe organisert kriminalitet generelt og kriminelle MC-miljøer spesielt. Politidirektoratet har bidratt aktivt i arbeidet med stortingsmeldingen, og POD har i sitt arbeid med rapporten som omhandler strategier mot MC-kriminalitet vært godt kjent med utarbeidelsen av stortingsmeldingen. Politidirektoratet vil regelmessig sørge for å evaluere politiets arbeid mot de ulike formene for organisert kriminalitet, og denne evalueringen vil bli forelagt Justisdepartementet i direktoratets årsrapport. Takk. Tilleggsspørsmål Werp. Ja, takk, president, og takk for svaret. Bakgrunnen for spørsmålet er kort og godt for å understreke at Høyre ønsker å samarbeide med regjeringen om kampen mot organisert kriminalitet. Og spørsmålet springer ut av en viss overraskelse, og jeg kan kanskje bruke ordet forundring, når vi da får en handlingsplan i etterkant av at stortingsmeldingen er lagt fram, hvor ikke dette er bundet sammen og henger sammen. Jeg tolker statsrådens svar som at man ønsker å forsterke fokuset på en koordinert innsats mot organisert kriminalitet. Mitt naturlige oppfølgingsspørsmål til statsråden blir derfor om hun er fornøyd med dagens situasjon i forhold til forankringen av overordnede strategier fra Justisdepartementet i forhold til den oppfølgingen du får ute i distriktene. Takk. Tilleggssvar statsråd Faremo. Jeg kan understreke at meldingen og handlingsplanen selvsagt er bundet sammen, og at POD har hatt en sentral rolle også i forberedelsen av meldingen. Jeg er glad for det sterke fokuset som representanten og Høyre ønsker å ha på organisert kriminalitet, og vi er sammen i så fall også om et ønske om forsterket innsats. Dette er kriminalitetsformer vi ønsker sterkt
å bekjempe, og som også gjør det viktig å sikre en sterk oppfølging fra politiets side. Og som også arbeidet i POD viser, så det en rekke tiltak igangsatt i kjølvannet av den fremlagte meldingen. Tilleggsspørsmål, Werp. Ja, takk, president. Vi har i Justiskomiteen i dag vår høring i forbindelse med stortingsmeldingen om kampen mot organisert kriminalitet. En av høringsinstansene som deltar på den høringen politijuristene. De har laget et notat til komiteen hvor et av punktene starter på følgende måte: at politidistriktene følger ikke de sentrale føringer og pålegg, sitat slutt. Og jeg gjentar at fra Høyres side så ønsker vi å bistå i en felles innsats med regjeringen og alle andre partier for kampen mot organisert kriminalitet, mot kriminalitet generelt. Men da også vi opptatt av som opposisjon at selv om vi kan diskutere det politiske innholdet til tider, men at vi i hvert fall står sammen om at de planer som lagt og de strategier som vedtatt blir fulgt helt ut i justissektoren. Så nok en gang justisministeren fornøyd med graden av forankring og graden av sammenheng med strategier og tiltak. Tilleggsvar, statsråd Faremo. Her det sterk fokus fra Justisdepartementets underliggende etater. Vi ønsker en forsterket innsats mot organisert kriminalitet. Og så det vel likevel, slik at vi også ser at flinke fagfolk som gjør en formidabel innsats også skulle ønske seg at man skulle kunne gjøre enda mer. Og vi kjenner begge til den høringen som foregår i Justiskomiteen i dag. Selv deltok jeg på en høring i transportsektoren i Transport- og samferdselskomiteen for en tid tilbake, hvor vi også diskuterte med engasjerte innlegg fra ulike politiorganisasjoner behovet for å ta i bruk nye metoder, hvor blant annet datalagringsdirektivet var viktig også fra politijuristenes side. Og så jeg ønsker meg også et tett samarbeid med Høyre i arbeidet om å gjennomføre dette direktivet med tanke på en enda bedre innsats mot organisert kriminalitet.